premiere, så nå det bare å løpe til billettlukene. Vi har møtt de paljettfunklende artistene. Men gud, tusen takk for klumpen, du sønn! Nei, vi gjør det mest fordi det gøy, fordi, ikke sant, jenter? Og så har vi masse lekkere kostymer, de må du se. Det liksom glam og glitter og sånn, for det liker folk. Og så har vi masse kule parodier på Barbara Streisand, for eksempel, Diana Ross, Bettan. Det nesten ikke parodier, vet du. Det jo hyllester. Ja. Det forbildene våre, liksom, rett og slett. Do you believe in love after life? Eller hvertfall uansett, så det klart at dette kommer til å bli trøkt. Det kommer til å ha vært i San Francisco og sett noe gult, på en måte. Og det klart at nordmennen trenger meg litt av tupper av for å få stangen i gir. Å, gud, Malla, spør meg om det. Kan noen rulle opp den nisseliva snart? Men det pleier jo som ofte å være menn som klær seg ut i dameklær. At det... Menn. Det er alltid menn som klær seg ut. Ja, det kan sikkert også være menn. Ja, det er vel definisjonen av drag er vel at menn klær seg ut som damer. Ja, og det har det vært veldig mye til nå. Men vi har vel ærlig pleid å... Det er jo mye som har pleid å være til nå. Det er jo pleid å være mannlige... Sjefer, for eksempel. Og er vi lei av det? Ja! Hvem sin idé var konseptet? Det var vel i grunnen alle vi sammen i lag, egentlig. Nå var det vel egentlig først og fremst Pernille som hadde ideen. Ja. Jeg kom inn veldig feil. Jeg husker ikke at jeg var med på planlegget. Nei. Ja, men altså, uansett så er det noe sånn at... At damer ligner mer på damer enn menn ligner på damer. Sånn er det nå, det. Ja.